Altså, dra meg baklengs i fuglekassa, så kaller dere her for noe. Dette må være en... Det her må jo seriøst være en bondes Porsche, eller en bondes Lamborghini. Så det er på tide at jeg lærer meg livet om hvordan det er å være en bonde. Ja, det tror jeg aldri har kommet til å si i hele mitt liv. Så derfor så ønsker jeg deg varmt hjertelig velkommen til Farming Simulator 2022. Det er veldig mange av dere som har lyst til å se dette spillet her på kanalen, og det skjønner jeg veldig godt hvorfor. Det er sikkert jævlig mange av dere som er bonder selv. Så YouTube forteller meg det at det er over 60% av dere som ikke abonnerer på kanalen. Så abonner på min kanal, like videoen her. Hvis ikke, så hater vi mora di og alle bønder i hele Norge. Så ta oss gjør det med en sånn. Så det beste med det her er at jeg kan style karakteren vår, jo. Altså, det utvalget var ikke akkurat... Det var ikke akkurat bra, for å si det sånn. Jesus Christ! Håret da, har vi noe som ligner på meg? Der da, der har vi det. Den ligner på meg. Kjører det som en bæsj med plasset på høvet. Mitt skylle, det har jeg ikke. Jeg tror kanskje den der. Her vet du, her snakker vi. Det er noe som nærmer meg. Ok, eller kanskje den? Der da. Fy flate, nå skjer det som en bombe, vet du. Jeg kan ikke si det. Outfits, vi kan jo designe vår egen... Ja, altså, det her er sant. Fredrik Hestejente 442 her. Ellers så kan jeg jo bare style min egen selv da. Da kjører vi med kake da. Med cargo pants, nice. Sko mener jeg. Arbeidssko. Her, ordentlig arbeidssko, det må på. Ja, selvfølgelig, vi må jo selvfølgelig ikke glemme raske briller, hæ? Selvfølgelig, elsker spillet allerede. De har inkludert raske briller dere spiller, hæ? Så da, folkens, da kjører vi på, og jeg kjører på med en guide til at jeg for at jeg har aldri spilt dette spillet her før, så jeg er veldig spent på å se på hvordan dette kommer til å gå. Det første vi skal ta oss gjøre er å bale til denne her. Det er også denne her markersen her som sier at det er hit vi skal. Og da er det E for enter vehicle, guided tour, panel, et eller annet, Q, attach, G, unfold. Alright. Da kjører vi på unfolde. B. Alright. Sweet. Og da kjører vi på. Fy flate her. Sjekke Gormen da. Sjekke Gormen. Sjekke crewet min. Startet også med 100 000 euro, som er type nesten en mil her også. Det er faktisk ganske bra. Det er ganske knyttet for. Og se nabolaget. Så da kan denne her botten gjøre det greia for meg, og da skal vi ta oss bedre dit. Ja, men det er jo fantastisk da, he. Kan jo leie en bønder og trenger ikke å være bonde selv egentlig når vi kan ta oss og leie en bønder også. Og her har vi også en cultivator, tydeligvis. Alright, kjører på med den. Attacher den, og så attacher loddet på fremse her da. Så vi ser at det balanser litt enda bedre. Hæ? Fy flate, her lærer man her. Her lærer man. Og så må vi senke den. Hvordan senker vi den da? Ja, den senker jeg. Hire AI. Sånn, nå gjør det for meg her. Jeg skjønner ikke hvordan jeg gjorde det her. Jeg forstod ikke det. Ok, så gjør det for meg, hæ? Gjør det for meg. Der ja, kjempebra. Well done. Hire another helper to finish job, ja. Jeg er så jævlig langt foran deg. Jeg er så jævlig langt foran deg. Turn on seeder, så det her er tydeligvis en som skal seede. Vent da, jeg går i tørre. Fyr som er kudreddet, for de synes sound motion get to back to track to an act of the sovereign. Ok, den er grei. Sound to the... Så, since the august, the crop can be shown at the time i canola. Ok, så da skal vi ta canola. Canola. Jeg vet ikke, er det det man bruker å gjøre på bondelandet også? Sår dere med kanola liksom? Gjør det hver dag, ass. Sår kanola hver eneste dag. Nå er vi på jobb. Nice, you got a hang of it, da skal jeg bettre meg låda. Jeg skal søle meg låda at jeg har en hang of dere her driten her. Skal jeg bettre meg låda? Ja, det er ikke dårlig, vet du. Det er jo ikke dårlig i det hele tatt. Skal vi se, der jobber du på spreng, der jobber du på spreng. Jeg bare springer rundt her også. Jeg skal bettre meg på dere bilen her. En pick-up her også. Det er så typisk bondebil, det. Det er så typisk bondebil. Legg en brøy, råne! Typisk bondefolk og råne. Se, jeg synes jeg er fra hele Trøndelag. Det er rånerfylke, det. Og se her da, på venstre siden her, så har vi... Her har vi Tommy, Tommy's Diner. Og så på venstre siden her, så Ole Peter. Og så her har vi... Knut Olav. Her er vi Grin Tolkil. Nei. Jo, Grin Torkel bor her. Og her har vi jo selvfølgelig... Hva det er for noe av brannstasjonen, ja. Og så har vi masse videre her, vet du. Ja, vet du. Ja, ja. Ole Petter, og... Knut Lars, og... Lars Petter, og... Min familie her, og... Wow, det går fort, ass! Åh, legit! Og her har vi også en... Cleaver Motors. Vet ikke hva det vil si. Her har vi også en factory. Sign up. Hva enn det vil si. Jeg har ingen verdens ansvar på noe her, vil si. Der kunne jeg tydeligvis ikke kjøre inn. Ok, beklager. Ok, men hvordan kommer vi oss til butikken? Nei, vi skal til butikken. Vi skal til butikken. Sving, legge brei, legge brei.
Der, ja. Vi har Hunk her også. Der har vi jo det. Der har vi sirena, skulle du si. Her har vi bilhornet. Altså, du kødder ikke med meg, altså. Men når du har dere hornet her, du kødder ikke med meg, da. Her har vi... Wow, vi har trucks! Ah, for real? Jeg tror du spilte Farming Simulator, ikke Eurotruck Simulator. Det er jo faktisk helt vilt. Her, ja. Bruksbiler også. Det er traktorer, som de kaller det på landet. Her, ja. Sjekker jeg dere biffen her, da. Jondel og New Holland, da. Å, fy flate. Altså, dra meg baklengs i fuglekassa, så kaller dere her for noe. Dette må være en... Dette må jo seriøst være en bondes Porsche. Eller en bondes Lamborghini. Det er faktisk vilt, ass. Det er faktisk vilt. Her har vi også trailere. Vi har masse andre ting her også. Potato Technology. Fy flate, ass. Potato Technology. Sugarcane Technology. Fy flate, han. Skal ikke være enkelt, det. Skal ikke være enkelt. Her kan vi faktisk bette med å kjøpe en sag og motorsag. Winter Equipment. Å, fy flate. Det er faktisk sykt. Det er kult. Winter Equipment. Belt System. Fy flate. Her skal vi på jobb, altså. Legg en brøy. Legg en brøy. Der da. Akkurat som man gjør det på bondelandet her. Og så kjører vi videre her nå. Så kjører vi ganske... Jeg må ta den igjen. Sorry, jeg må ta den igjen. Så vi sånn, og så da må vi ut igjen. Sånn. Very good. Very nice. Setter vi den i midten, og så hopper vi ut. Og så må vi her, og så må vi open cover. Og så må du begynne å fylle her. Kanskje jeg skal kjøre litt lenger frem, egentlig, så er jeg sikker på om han klarer det. Sånn. Og hva må jeg trykke på da, for å... Da kan jeg gjøre det automatisk, ja. Ok, men det er faktisk ganske nice. Det er faktisk veldig, veldig nice. Og det her går jo så syng, vet du. Åh, vi skal på roadtrip, ass. Vi skal seriøst på roadtrip. Vi skal langt bort her. Åh, fy flate. Nei, kødde. Altså, kan ikke jeg heller milke en kul og sånn, da? Please. Må jeg kjøre hele veien dit, liksom. Åh, fy flate. Så da er det jo perfekt for meg å bare slappe av, mens jeg kjører dit. Altså, det er jo akkurat som å være på bondelandet. Shake en dritt. Det er ingen biler her. Ingen velsing. Her er motorveien, og nå kommer det til å bli en kollisjon der, nesten. Hvis du ikke kjører på røde biler der. Jeg er best hjemme å skogmusmut på ferie. Men det er akkurat som å være på bondelandet. Ingen biler. Helt stilt. Jeg better meg en spøkelsesbyr her. Kjør til venstre, så må du flette. Ikke gå. Vent. Sånn. Here we go. Hvor skal vi nå? Farmer's Market. Ok, da er vi tydeligvis på Farmer's Market. Nå skal da selge... Skal selge litt vete her. Der ja. Guided tour. Så da gjør jeg vel alltid min makt her nå på å starte overloading på vete. Aha. Skal vi se. Prøv å være en god bonde her nå. Ok, vi starter. Det går sikkert fint. Det går sikkert fint. Start overloading. Og så kan vi bare se her nå. Se opp til høyre at alle millionene bare høstes inn. 4400. Det var faktisk lite, ass. Så da er det rett tilbake. Nei, nei, nei. Vi skal langt tilbake. Å, vi skal langt tilbake. Kødde du. Og vi skal langt. Sjekke dere raske brillene. Og dere steinkalle fjeset der. Altså, han her, han er eier traktoren som bare det, skjer. Han bryr seg ikke om å ha begge ned på rattet. Jeg forlåtte, det her var helt riktig valg av karakter, ass. Det her var seriøst helt riktig valg av karakter. Det her er min kjærlevann. Skal vi se, bruke hornet her da. Og det hornet her er. Jeg ser ofte meg noen sånn skikkelig heavy greier her, men så har du det pipelyden. Jeg klarer jo bedre om jeg ikke skremmer mus engang. Men her har jo jeg allerede vært. This is the end of the tour, og da vet jeg egentlig på hva jeg kan gjøre. Ok, ja, men det er greit. Da kan jeg egentlig bare la traktoren være her da, tilfelle hvis jeg trenger noe annet egentlig. Det er jo veldig genialt for så vidt. Så da lar jeg bare den være her. Parker den fint og enkelt greit her nå, og så... Ja. Og så ser vi på hva vi kan gjøre her. Hvordan jeg gjorde her da. Den er growing, fertilized, weed. Weed? Gror vi weed? Nei, vi gror ikke weed her. Altså, jeg skjønner at vi er på bondelandet, men vi gror ikke weed her. Altså, og der er en batterman, en jævla kråke. Kom hit, en jævla kebab. Kom hit, en jævla kirkebob. Kom hit, da. Svørne, fertilized spreaders trenger vi. Det hørtes solklart ut som en fantastisk bra maskin. 78, det hørtes ut gjort, det er 102.000 liksom. Denne her har 3200, den har 9000 til 14000, den har 10000, 4, vet du hva? Denne her, mye bedre enn denne her. Mye bedre. Ok, kult, vi kjøper den her. Alright, good freaking shit her. Good freaking shit.
Men hvordan i alle dager bruker den da? Unfold? Dette er jo fans da. Dette er jo faktisk helt sjef også. Dette er faktisk helt sjef. Dette digger jeg. Dette elsker jeg å se. Dette er faktisk så nydelig det her. Dette er faktisk så nydelig. Å fy flate, jeg drar meg i rasteplaten. Jeg gleder meg til det her, ass. Å fy flate, hvor mye jeg gleder meg til det her. Vet du hva vi skal ta oss gjøre? Nå må hun... Nei, det var ikke Arkette som bodde her, det var Tove Laila. Nei, det var Tove Laila, vet du. Halla, Tove Laila. Halla. Hei, Tove Laila. 6 mm spread, jeg vet ikke hva det vil si, men altså, jeg tror at det her skal i hvert fall være bra. Og nok, tenker jeg. Så gjør vi sånn som det her. Aha. Se på det her da, hæ? Se på det her. Det er jo helt sjef. Hå. Let's for... Ja, nå vet du, nå kjører jeg på. Nå kjører jeg på. Se på det. Se på det. Ja, tatt det på skrått da, kanskje ikke mange har tatt det på skrått, men det går sikkert fint også, det. Nå må jeg flytte det her forbannet av skittraktorene her. Men hvis jeg har lyst til å nå fjern da, 5669 liter med dere her fertilizer-greiene da, kan jeg bare kjøre til siloen her da. Så som dere her, kan jeg bare gjøre sånn og trykke på unload. Nei, det gikk ikke. Da, ok, da kom de hit dem da. Ok, da kom de her i palla til meg. Javel, tusen hjertelig. Det hadde jeg ingen anelse om. Det, ja, ok, javel. Da kom de tydeligvis bra rekke der, ja. Altså, er ikke sånn typisk når det er bondefolk da bruker bæsj på åkerne sine. Det er derfor det lukter bæsj hver gang du går forbi en åker. Det er fordi de bruker bæsj på åkerne sine. Gjødsel eller søren kan... Hvorfor de bruker det? Det kommer sikkert være en sånn forbannet keyboard gangster igjen av dere, samt å skrive i kommentarfeltet. Den bruker bæsj fordi at det er så jævlig bra for frøene. Så da folkens, da er vi på vei på den gode veien tilbake her nå. Det som er så greit med å gjøre det her i Amerika, det er at veien er rett. I Norge så er det håpløst. Men, jeg har en hemmelighet som jeg visste ikke, men dere må ikke ha fortellet noen, ok? Ikke fortellet noen, ok? Følg meg her. Hæ? Dere kjører det her da. Det er ikke lime. Det er ikke lime. Enkelte bønder bruker bæsj som jeg snakket med i sted, men det her er kokain. Enda bedre enn bæsj. Kjører på. Kjører på. Sprer kokain. Kokainet skal ned. Kokainet skal sprayes på. Kjør da, hæ? Kjør det her. Er det her nydelig? Hæ? Men det er en ting som jeg seriøst må ta opp, altså, som er ikke bra i det hele tatt, for det her kan faktisk bli veldig kritisk. Det her kan faktisk stå potensielt til stor fare her nå for å miste gården her. Og det er faktisk en veldig, veldig alvorlig sak. Altså, når vi holder på å spre ut kokain nå, så det er faktisk jævlig viktig å få det faktisk på jordet. Vi kan bedre meg ikke få kokain på kanten her, for så kjenner jeg politiet her nå. Kjenner politiet forbi. Da er vi død, ass. Da er vi seriøst, da blir vi tatt. Da blir vi henlagt. Men hvorfor står det at vi need lime her da? Need slime? Ja, men jeg har jo gått over med kokain nå. Hva mener du? Ja, er det bare for at det er kokain på her da? Er det bare på noe her da? Banna krokas. Fungert jo ikke jo. Det er ikke så veldig mye for meg å gjøre akkurat nå. Nå må jeg bare vente på at det her canola growing, at det gror. Og det tror jeg er kjempeartig. Det tror jeg skal kose meg veldig mye med. Jeg vet at jeg har mulighet til å søve det spillet her. Så kanskje at det går fint for meg hvis jeg søv. Kanskje å søve til klokka 6 morgenkvisten. Altså, jeg har faktisk ingen verdensanelse. Men jeg kan jo få prøve da, for å se om jeg har fått en liten fremgang. Og det har blitt en ny... Ja, det har blitt en ny årstid. Ja, det er ok. Det har blitt høst. Hør se her da. Nå vet du. Ja, nå har vi også... Nå har vi fått... Sist med sendt med weed. Ja. Så nå har vi både kanola og weed. Det var jo ikke det jeg skulle ha. Jeg skulle jo overhovedet ikke ha weed på råkeren min. Nei, men det er artig det. Veldig, veldig stille. Det er faktisk veldig artig. Jeg vil si tusen takk for å se på videoen her. Hvis du likte den, så ta gjerne legge en stor tommel opp på videoen. Ta gjerne legge en kommentar på hva du synes. Og ta gjerne også abonner på kanalen hvis alle hadde ikke gjort det. Snakkes vi veldig snart igjen med en ny video. Ha en fantastisk fin dag. Ha det godt.